Nio ES8 den eneste bilen I verden som kan faktisk bytte batteri. Nå skal vi teste det på stasjonen I Lier. Da går man først inn på forstørrelsesglaset. Lading. Kommer alle batteristasjoner I nærheten opp, blant annet PowerSwap. Detaljer. Bestill nå. Ordre plassert. Det nå din tur for batteribytte. Trykk på skjermen for å starte. Ok. Gå hit. Da tror jeg må ha på sikkerhetsbeltet. Husknappen. Og så start. Start batteribytte, ja. Ok. Da prøver vi. Vennligst kjør inn I på værsvakt område og tråkk på bremsen. Da skal jeg kjøre inn I det området. Nå har jeg på meg sikkerhetsbeltet. Nå ser jeg jo på kartet. Vennligst tråkk på bremsen. Ja. Perfekt. Klikk for å parkere I påværsvabstasjon. Start parkeringen. Starter parkering I påværsvabstasjon. Legg merke til omgivelsen. Ikke tråkk på gasspedalen og snu rattet og ikke åpne dørene. Da gjør vi som hun sier. Nå klokka 08.51. Skal bli spennende å se hvor mye den når vi kommer ut igjen. Det jo litt stilig da. Her ser vi alt som skjer. Jeg toucher ingenting her. Da gjør bilen helt av seg selv. Rygger inn som en konge, denne her. Nå finner den de gropene som hjula skal ligge I. Nå har jeg parkert bilen. Nå kommer den til å slå av alt sammen, tenker jeg. Start batteribytte. Forbereder. Dette kan ta litt tid. Vennligst vent. Her var det tilkoblingsfeil mellom bilen og batteribyttestasjon. Forbereder. Dette kan ta litt tid. Vennligst vent. Se. Hei Nemo. Se Nemo sitter og venter hun. Ser litt sånn usikker ut. Bli sittende I setet. Her skal man da altså ikke gå ut. Det kanskje like greit. Nå den 50... Nå setter den bilen I nøytral. Fordi at batteribytte I ferdig med å starte. I løpet av denne tiden kan bilen riste og lage støy. Dette normalt. Ikke åpne noen dører. Skift gir eller trykk på bremsepedalen. Batteribytte kan ta... Oi, her slokna alt sammen, bortsett fra Nemi. Nå sa hun takk for seg også. Veldig spennende greier. Nå løfter bilen seg opp. Hører vi noe skjer uten at jeg ikke vet hva det Oi. Nå låses batteriklemmen opp. Batteriet skrus ut. Det hører vi nå. Skrur enda. Der løsner den.
høres ut som batteriet skyves bort og kommer inn en ny nyttighet. Vi hadde jo 7% batteri, vi hadde 7% batteri da vi gikk inn her. Jeg tror faktisk at jeg ikke får 100% når vi kommer ut, men rundt 80. Så her ja. Nå skrus batteriet inn igjen. Veldig fascinerende. Nå batteriet og bilen senkes. Vi ser hva som skjer her. Fortsatt helt stille her, helt dødt. Nå får jeg beskjed om å kjøre ut. Nå slår den seg på. Nå har jeg 450 km rekkevidde. Skal vi se hvor... Da får vi kjøre ut først da. Batteri. 90% har jeg faktisk. Ok. Da var det... Batteriet byttet. Kjør forsiktig ut. Tusen takk. Da var det gjort.